Coop Norge for merkevaren Englamark. Utvalget av økologiske produkter i dagligvarehandelen har økt de siste årene hos samtlige av de store aktørene i bransjen. Coop Norge SA skal ha ekstra ros for deres merkevare Englamark, som på imponerende vis bidrar til økt økologisk vareutvalg for den gjengse forbruker. Merkevaren både lett tilgjengelig i butikker og har blitt tydelig annonsert på ulike reklameflater. For travle foreldre gir det dem muligheten til å enkelt kjøpe bærekraftig mat til sin familie. Hei, jeg heter Olav Jønsi. Jeg driver Jønsi gård, og jeg leverer epler og eplemos til Englamark.